å se om dette holder da for de beste Continental Cup hopperne, de som har flest poeng fra tidligere, de starter mot slutten her, så det skal bli litt stigning I programmet. Adam Roda fra Polen. Det vel en som går bak Hauger. Vi inne på Slovenia tidligere. Polen en nasjon som har mange hoppere som er bredde, og mange på et høyt nivå som ligger og trykker på bak de etablerte. 7,5 meter.